Hva veier du inn på, Jostein? 108. 108? Det er tyngre enn sist gangen, det. Ja, litt, ja. Formen er der i hvert fall. Bedre enn sist gang, eller samme, eller hva? Nei, jeg synes det er bedre. Ja, det er akkurat det. Det er lagt på mye bra i ryggen. Får vi se ryggen nå, eller? Oi, helvete. Fy faen. Helt rått. Det lukter overall av det. Nei, vi tør ikke på så det, men vi får håpe det har vært mulig. Det ser veldig bra ut. Hvordan er oppkjøringen gått? Kjempebra. Gjort noe annerledes mot forrige år? Spist enda mer. Enda mer? Ja. Hvor høyt ligger du på da? Nå er jeg ligger på rundt 5000, og jeg karba siden mandag. 5000? Siden mandag så jeg karba på sirup og ris. Hver dag. Å, fy fader. Og du bare fyller ut fint. Kuttet vannet på fredag, i går? I går, ja. I går? Og da kuttet du det helt, eller? Ja, nå har jeg kuttet det helt, for jeg har litt muskel nederst på beina, så jeg må prøve å få bort det. Masse lykke til. Takk skal du ha.